Hei og velkommen tilbake til en ny video. Nå hører dere sikkert at det ganske mye ekko her inne, men det nemlig fordi at jeg skal vise dere en empty house tour. Nå vi så nærme å være ferdige at det bare sånn, det så sykt å tenke på. For dere som har følt med på disse husvideoene fra starten, vet jo at vi kjøpte dette huset i slutten av juli. Og da var det jo egentlig bare et råbygg, hvor de fleste rommene egentlig bare var inndelt i planker. Så vi jo faktisk inn i vår 9. måned med jobbing på det huset her. Nå vi i midten av april, og det har gått så sykt fort. Men samtidig som at når man har stått midt oppi det, så har det gått veldig sakte, fordi man har bare hatt lyst til å flytte inn og bli ferdig med det. Og jeg må bare si at jeg har vært ekstremt heldig som har hatt Stian, som både snekker og en utrolig tålmodig person. Jeg følte det var på tide å vise dere en empty house tour video. Det var på en måte nå det passet best med tanke på at vi begynner å få inn litt møbler. Så tenker jeg at det veldig morsomt å vise dere hvordan det ser ut her før vi begynner å dekorere. For det kan jo bli noe helt annet enn både jeg og kanskje dere ser for dere da. For nå det på en måte relativt ferdig med byggedelen, så nå det på en måte innredningsdelen som mangler. Jeg har jo vist dere ganske mange rom. Jeg har både vist dere soverommet oppe, gjestesoverommet, to av badene, vaskerommet, og det ene, hva skal jeg si, ekstra stuen, gutterommet oppe. Men det har skjedd mye siden den tid også, spesielt på badene. Så jeg bare gleder meg så sykt mye til å bare gå rundt og vise dere hvordan det ser ut her nå. Jeg håper at dere synes det like fint som vi gjør. Vi i hvert fall sinnssykt fornøyde. Så jeg tenker i hvert fall at vi begynner ute i gangen, og så får vi bare ta det derfra. Her inngangspartiet. Vi har jo valgt å gå for noen ganske mørke fliser på gulvet. Og som dere ser her så har vi nettopp fått inn inngangsdøren, men den jo overhodet ikke ferdig. Vi har lagt en midlertidig matte der, fordi at det gulvet her blir ganske fort skittent. Men det skal jo gå fliser helt inn til døren. Og så blir det jo selvfølgelig lister rundt døra da. Men vi helt sinnssykt fornøyd med selve døra. Jeg elsker at den sort, som dere kommer til å merke i mye av huset her, at det er sort det går i. I gangen her så har vi jo da valgt å gå for en ganske stor innredning, så det plass til både sko og jakker, og om vi får gjester så det veldig lett å henge det opp. Dette jo Pax til IKEA i den brunsorte varianten, som vi synes passer veldig godt inn her. Så jeg kan vise dere hvordan det ser ut på innsiden. Da har vi altså to slike, hvor det en stang på toppen. Og så det to skuffer, og det samme på denne siden. Og så innerst her så har vi en litt smalere variant, som vi tenker å ha sko i. Som jeg allerede har begynt å ta skoene til Stian inn her. På andre siden så har vi en dør. Inn her så det inn til vaskerommet vårt, som jeg i hvert fall føler at jeg ganske bortskjemt å ha. Det jo helt fantastisk å ha et vaskerom. Her har vi da valgt samme fliser som i gangen. Og dette jo da et teknisk rom og et vaskerom. Så vi har fått oss en tørketrommel her og en vaskemaskin. Så har vi valgt en innredning fra IKEA. Med hele den egentlig matt, så det matt sort, med en matt sort vask da. Og vi synes egentlig at det ble veldig, veldig fint. Vi veldig fornøyd med den ordningen. Vi har masse skapplass, som dere ser inni her. Her har vi stokket opp med dorull. Så vi har tre store skap, og så har vi et litt smalere et da. Men det veldig fint å ha et rom som samlet med alt dette da. Og så bare elsker jeg at det har all denne benkeplassen, og ja, det kommer jo bare til å bli helt fantastisk. Så ser dere at det en dør her. Den døra går ut til vår dobbelt garasje. Noe som jeg føler veldig sånn amerikansk. Så det veldig gøy at vi faktisk har en dør ut til garasjen. Så når man kommer ut fra gangen, så det jo en trapp til venstre og to dører her. Så jeg kan vise dere dem først.
In den første døren så gjestebadet. Det har dere jo sett litt av før, men ikke så ferdig som det nå. Dette badet rett og slett et av mine favorittrom. Jeg elsker det. Vi har da valgt en hvit do, som samme som den vi har oppe. Og så har vi et sort servantskap, en hvit vask og en sort kran, som jeg sa kommer til å gjengå ganske mye i huset. Vi har satt opp en sort dorullholder, og så har vi en sort dobørste. Vi har også fått inn den her nå nylig. Og så har vi jo denne nydelige nisjen, hvis det sånn man uttaler det, jeg litt usikker på. Men vi har jo da valgt å gå for fliser på bakveggen og på gulvet. Mens på veggen så har vi da denne fine sorte fargen da. Og så har vi et rundt speil her da. Veldig, veldig, veldig fornøyd med det rommet her, og jeg gleder meg til å dekorere det med litt sånn fargerike håndkler, for da føler jeg at det kommer til å sprite opp rommet litt. Så har vi rommet ved siden av, som gjesterommet vårt. Og dette et rom vi sinnssykt takknemlige for å ha. Her inne det jo to veldig fine vinduer som gir masse naturlig lys inn. Og så har vi jo denne utrolig fine veggfargen, som heter Daydream fra Jotun. Det en av mine favorittfarger. Jeg så glad for at vi gikk for den. Og så synes jeg det var en helt super kontrastvegg også. Vi har jo planlagt å ha sengen på denne kontrastveggen. Og på andre siden så blir det mest sannsynlig enten om det blir noe oppbevaring eller kommode eller noe sånt nå. Så har vi tenkt til å ha nattbord på siden av sengen. Så vi får se hva vi finner på der, og eventuelt om vi ender opp med å lage noe sengegavel her, kanskje. Så, hvis jeg snur meg rundt, så kommer vi da til kjøkkenet. Dette må jo være vårt favorittrom i hele huset. Det så fint. Dette rommet har dere jo ikke sett enda, men jeg hadde lyst til å spare det til denne Empty House-touren. Og nå faktisk kjøkkenet helt ferdig. Vi fikk nylig benkeplaten, og den så sykt fin. Så vi valgte jo å gå for et sort kjøkken. Dette også fra IKEA, og vi helt synssykt fornøyde med det. Vi synes det kjempefint. Og så har vi gått for en hvit steinbenkeplate. Jeg tror det heter Nerostein. Vi har jo også da gått for en kjøkkenøy, som jeg veldig, veldig, veldig takknemlig for. Vi har valgt å ha en åpning i midten, sånn at det skal stå to barstoler der. Vi har ikke så mange skap, men vi har veldig mange skuffer som har veldig mye plass. Vi har jo skuffer med litt forskjellige størrelser, hvor vi har den her blant annet, som har tre inni seg. Og så har vi de som store. Så vi har nok plass hvertfall. Vi har valgt å gå for høyskap her. Den til venstre kommer til å være fryser, og så det kjøleskap. Vi har en flott ovn og mikro. Og så har vi litt skapplass her, som jo kjempefint å ha. Her har vi valgt å gå for en ventilator, som vi fant ut veldig, veldig, hei hei, veldig kul. Når man skrur den på, så går den ut sånn her. Så har vi platetoppen her. Vi tenker jo også imellom ventilatoren og platetoppen at vi skal ha en litt sånn bakside her, sånn at ikke veggen blir skadet av litt sånn fett og sånne ting som kan komme fra matlagingen. Så tenker vi kanskje at vi skal kjøre et sånn sotet glass, sort sotet glass, og jeg tror at det kommer til å gå veldig ett med resten av kjøkkenet. Så da hadde vi nok mest sannsynlig sendt den helt derfra og ut til vinduet og opp til ventilatoren. Så det mulig at vi gjør det. Det i hvert fall planen så langt. Og så har vi en sort matt vask her med en sort matt kran. Og den vasken her jo også veldig stilig, for du kan dra den ut og drive på litt nedi her. Så på denne siden av kjøkkenet så skal vi ha et spisebord som står inne her. Og det vi har faktisk valgt et spisebord som utrekkbart, som vi kan på en måte flytte i midten her, hvis vi skulle ha mange gjester. Så har vi jo da ved siden av kjøkkenet kommer til å bli stueområdet vårt. Vi kommer til å ha sofaen her med et bord i midten, og så skal TV-en stå på denne sorte veggen da. Vi valgte å gå for en sort farge her rett og slett, bare for at det skal skape litt sånn kino-opplevelse. Som dere ser den ene veggen her, så har vi ikke listet ferdig. Og det rett og slett fordi at på denne veggen så skal det stå en peis.
Jeg kan legge inn et bilde av hvordan den ser ut. Jeg kjenner at jeg gleder meg skikkelig. Jeg synes den sykt fin og tror at den kommer til å passe perfekt inn her. Den har jo også tre åpninger, så den vil jo både gi varme ut til stua, til kjøkkenet og til trappen. Så det vår fine trapp, som vi sykt fornøyde med at vi gikk for sort og hvit. Så vi synes at den ble veldig, veldig bra. Så nå kan vi gå opp, og så kan vi se andre etasje. Så når man kommer opp av trappen, så kommer man til gangen vår. Det en ganske stor plass. Så mest sannsynlig så må vi på en måte finne på noe her. Enten om det blir noe sittegruppe, eller noe kontor, eller noe sånt. Nå får vi nesten bare vente og se. Cirka da trappen går opp og inn til veggen der, så var jo dette her faktisk et rom. Og vi valgte jo da å ta bort veggen, sånn at vi både får lyset fra vinduet og balkongdøren inn til hele gangen. For hvis ikke så hadde det blitt veldig trangt og mørkt, så vi veldig glad for at vi gjorde det. Vi jo da heldige å ha en balkongdør ut fra gangen, som kjempefint å ha. Jeg gleder meg masse til å bruke den i sommer. Og her oppe så det fire dører, så vi kan jo rett og slett bare begynne med den første. Inn her nemlig soverommet vårt. Og vi så fornøyd med det rommet her, fordi det så stort og fint og så lyst. Med tanke på at vi har to vinduer og en balkongdør som går ut i den samme balkongen som utegangen. Her inne så har vi jo satt opp kleskapet til Stian. Og her har vi gått for samme løsning som nede i gangen. Det nemlig Pax fra IKEA. På denne veggen så har vi jo en kontrastfarge som ikke så synlig. Den var ikke like mørk som jeg trodde den kom til å bli, men jeg synes fortsatt at fargen var veldig, veldig, veldig fin. Så imellom disse stikkontaktene så kommer sengen til å stå. Og vi har jo da valgt en 180-seng. Og så blir det jo da noen nattbord under stikkontaktene som vi kommer til å få opp etter hvert. Ved siden av sengen så det jo en dør, og det nemlig inn til mitt walk-in. Jeg skulle jo faktisk ta med dere på at vi bygde dette, men alle klippene ble faktisk slettet, så det fikk jeg ikke gjort, så da får dere se det for første gang nå. Jeg sto jo faktisk mellom om jeg kom til å velge et hvitt walk-in closet eller et brunsortet, og jeg veldig glad for at jeg gikk for det brunsortet. På denne siden så har jeg noen hyller. På de to neste så har jeg to stenger, og så det 8 skuffer totalt. Og ved siden av de så har jeg to rammer hvor begge to har to stenger. En øverst og en i midten. Og så det også hyller på denne siden da. Nei, jeg bare sinnssykt fornøyd med det rommet her. Og jeg gleder meg til å begynne å innrede det. Jeg tror at jeg kanskje skal ha et lite skrivebord under vinduet. Sånn at jeg kanskje gjør sminken min her. Og har litt sånn oppbevaring av all sminken min. Jeg tror at det kan se veldig, veldig fint ut. Og så tror jeg kanskje at jeg kjører på med et speil på siden her. Så jeg gleder meg sykt mye, og jeg gleder meg veldig mye til å vise dere når det innredet også. Ved siden av soverommet så da gutterommet til Stian. I dette rommet så har vi jo faktisk valgt å gå for en marineblå farge og en sort farge sammen. Og jeg synes at det ble så fint. Dette jo i hovedsak gutterommet til Stian. Så her kommer jo han til å sitte og game litt og se på det han har lyst på, hvis ikke vi finner noe vi har lyst til å se på sammen. Så planen så langt her jo at vi skal ha en sofa i dette hjørnet. Det faktisk en sovesofa som vi skal ha her, og det veldig fint hvis vi har flere på besøk, så har vi både dette rommet og gjesterommet da. Så kommer vi til å ha et bord i midten, og TV-en kommer til å være på den sorte veggen da. Så nei, vi egentlig bare kjempefornøyde med det rommet her, og tror at Stian kommer til å trives veldig godt her. Så det neste rommet jo et rom jeg ikke har vist dere, men det ikke et veldig spennende rom, men det et rom som veldig fint å ha. Det nemlig en bod, og her inne så det jo en lampe som har en sensor, så når du går inn så skrur den på seg, og noe som kjempefint å ha. Akkurat nå så har vi litt forskjellige ting inn på her. Det nemlig blitt et litt sånn der lasterom, hvor vi har begynt å flytte litt over ting som vi både har fått til jul og bursdager og litt diverse ting vi har kjøpt selv. Blant annet litt sånn servis vi har kjøpt på IKEA, litt kopper og krus og sånne ting. Så vi kommer nok mest sannsynlig til å lage litt hyller på denne veggen,
sånn at vi på en måte kan sette opp litt ting her. Så nei, det egentlig bare en bod som bare kjempefin å ha, men da har dere sett den også. Så har vi det siste rommet i denne etasjen. Det også et av mine favorittrom. Jeg elsker dette rommet, og jeg så glad for alle valgene vi har gjort. Det nemlig hovedbadet vårt. Her inne har det jo skjedd en del siden dere har sett det. Jeg tror at sist gang jeg viste det, så var det vel egentlig bare flisene som dere fikk se, og litt sånn planene fremover. Men nå har det skjedd veldig mye. Ved siden av døren så har vi valgt å henge opp 4 knagger som vi kan henge opp håndklene våre på. Synes at det var en veldig sånn enkel løsning, og at det ble veldig fint også. Så har vi dusjen vår. Det en litt sånn der waterfall dusj. Så her ser dere. Hvis man bare skal skylle kroppen, så den her helt super å ha. Så har vi doen ved siden av. Her har vi hengt opp den samme dorullholderen som vi har nede. Den samme spyleren, og samme doen. Men her har vi valgt å gå for en dobørste som faktisk sitter fast i veggen. Ved siden av så har vi badekaret, og det så fint. Her har vi da kranen. Og så har vi også et sånn håndstykke her. Over så har vi jo faktisk et vindu som vi har valgt å putte folie, det heter? Vindusfolie, sånn at ingen kan se inn. Så har vi speil og vask. Og det beste at her det en på-knapp som har lys i seg. En litt sånn mer normal størrelse på et speil jo cirka 90 eller 100-110, men det her faktisk 120, så det ganske stort. Men jeg sykt glad for at vi gikk for den størrelsen. Jeg synes at det ser veldig, veldig bra ut. Så har vi jo da disse vaskene under, og vi har valgt å gå for en høy kran og disse skålene. Vi har valgt å gå for dobbeltvask, sånn at Stian og jeg får hver vår. Her har vi 4 skuffer som har veldig mye plass i seg. Her tenker vi vel egentlig at det blir 2 på hver. Så har vi hengt opp samme kroker som på veggen der, til å ha håndklene på. Så sånn at det egentlig så veldig bra ut, veldig sånn minimalistisk. Ved siden av her så har vi faktisk et høyskap som har masse plass. Her det jo 2 hyller, og så har vi 3 sånne skuffer med masse plass da. Så det var hele house touren. Jeg må bare si at sånn, jeg så sykt fornøyd. Jeg synes at alt ser så gjennomført ut. Jeg så glad for at vi har gått for beige og hvitt og sort. Og det bare, nei, jeg elsker det, og jeg sykt fornøyd. Jeg tror at når vi kommer til å få inn alt av møbler og innredning og sånne ting, jeg tror at det kommer til å se så sykt bra ut, så jeg gleder meg masse. Både Stian og jeg sinnssykt fornøyd, og jeg håper at dere synes det var like fint som vi gjør. Og så tenker jeg at vi får ta en oppdatert house tour når på en måte møbler og sånt på plass, og at vi har fått flyttet litt inn her. For nå det jo fortsatt ganske tomt. Så da må jeg bare si tusen takk for at dere har sett på. Jeg håper at denne videoen ikke har blitt for lang. Den har vært veldig gøy å lage. Og så ses vi i min neste video.